Ok, så kjekt at dere her. Det er ikke jeg som blir ny i sikkerhetssjefen. Men vi har gledet oss veldig til å presentere den, og det kan si hvorfor gjør man det en administrativ stilling. Men det er fordi at nå står vi akkurat her med et av de viktigste prosjektene akkurat nå. Bruker vi mer enn 15-20 millioner på å gjøre ferdig sykkelveien fra sør inn mot sentrum. Man tar bilfelt, lager et veldig flott sykkelfelt. Og hva som er poenget? Jo, vi skal gå fra Jumbo til å bli internskiktig i Norge. Vi ønsker å heve sykkelandelen til det tredobbelte. Vi har en offensiv sykkelstrategi, og da var det helt naturlig for oss å også ansette en sykkelsjef. Så vi har hatt ute stillingsannonse, og vi er jo veldig begeistret da, fordi at vi fikk veldig mange gode søkere. Det er mange som har lyst til å gjøre Bergen til en bedre sykkelby. Det er mange som ser effekten av det. Det er klart at når 40% bor med mindre enn 5 kilometer til sitt arbeid, så er det opplagt at du kan ha flere enn 3% av reisende på sykkel. Sykkel er miljøvennlig, det er bra for byluften, men det er også bra for arealpolitikken, og det er bra for den som sykler. Og da må vi bruke mer penger på sykkel, derfor tredobler vi sykkelsatsingen. Derfor må vi ha en egen person som jobber med sykkel hver eneste dag, passer på at alle planer har sykkel i seg, passer på at alle budsjettdokumenter prioriterer sykkel. Det skal være en som er litt slitsom på vegne av sykkel, men samtidig veldig løsningsorientert på vegne av storsamfunnet, finner de gode sykkelløsningene. Så straks så vil sykkelsjefen rett og slett komme hit. Jeg håper han husker avtalen. Det er en mann da, har jeg avslørt allerede. Og vi er veldig fornøyd med å få vedkommende. Det er en person som har enormt mye kompetanse om det å sykle, og det er klart at du skal være fryktelig god på det offentlige, på planene igjennom. Du skal også være en hverdagssyklist. Vi kommer aldri til å ha 30% Tour de Bergen eller Tour de France syklister hos oss. Men vi skal ha masse hverdagssyklister. Folk som sykler til jobb, sykler til studie, sykler til butikken. Og da trenger du noen som kan jobbe med sykkelkultur, jobbe med små humper. Det skal ikke være vanskelig å komme seg til en videre en sykkelvei og så videre. Vi skal ha sånne korte prosjekter som der. Så da kan vi egentlig bare vente på at syklisten ankommer. Velkommen til kommunen. Jeg er glad vi har kuppet deg fra fylkeskommunen. Det er veldig bra. Vi har jo fått en sånn, veldig mange vet hvem Einar her, så vet at det er en særdeles kompetent både fagperson, syklist, som jeg helt sikkert vil være med å løfte Bergen til en bedre sykkelby. Vi skal gå fra jumbo-aktivitet, og da må vi ha mange sånne prosjekter, men vi må også ha mange små prosjekter, mange store prosjekter. Det må en sykkelsjef jobbe med. Det blir mye tøft arbeid. Jeg tror det blir veldig gøy, og det er gøy å gå fra bunnskiktet til toppskiktet. Ja, og det er det vi skal klare å få til. Så vi er ekstremt stolte og fornøyde med at Einar søkte, at han faktisk ga til jobben. Og gleder vi oss veldig til å få deg raskest mulig plass. Vi skal krangle med fylkeskommunen med kortest mulig mellomtid. Så gleder vi oss til å ha Einar i kommunalsystemet. Hvorfor valgte du Einar? Einar har jo en kombinasjon av å være faglig sterk. Vet hvordan det offentlig fungerer, vet hvordan man skal jobbe med planer, samtidig som man er en ekte, engasjert hverdagssyklist, sykler mye, vet hvilke utfordringer syklistene har. Og for oss er det viktig å kombinere det, ha faglig gjennomføringsemne, men også et brennende engasjement på sykkel. Vi skal gå fra 3% til minst 10% sykkelandel. Det er en ganske heftig oppstilling, og da må vi ha mange store prosjekter som en sykkelsjef kan dra igjennom. Hvordan skal du klare det? Nei, vi skal gjøre alt fra sånne store ting som er rett bak oss her borte, med en sykkelverket mellom 15-20 millioner inn i sentrum. Vi skal bygge langs bybanen, sånn som vi har gjort, mot nord etter hvert med Åsane. Og vi skal sikre at i alle sånne små ting at vi også tenker på sykkel. Det er klart at en liten fortløpskant kan virke liten i det hele, men for en syklist så betyr det mye at alt er tilrettelagt på sykkel, at det er litt mulig sykler, at det blir minst mulig ulykker, og at man kjenner seg trygg når man er på sykkel i verden. Hvilke oppgaver tillegger du
Jeg vil nok være veldig mye. Jeg vil sikkert også være en del frustrasjon, altså man skal fighte sykkelens sak I private reguleringsforslag I store utbyggingsområder hvor det skal også tilrettelegges på sykkel. Så vil det være forholdsvis mange hyggelige åpninger av nye sykkelveier. Vi skal bruke tre ganger så mye penger på sykkelfremover som det vi har brukt. Og så vil det være mye dialog med utbyggere, med andre som trenger råd om hvordan man tilrettelegger på sykkel. Alt fra sykkelparkering til sykkelvei selvfølgelig, men det bygge en god sykkelkultur I verden. Nei, det spørs jo når han kommer på plass, men det klart at hvilke prioriteringer vi skal gjøre I 2014 blir viktig for den nye sykkelsjefen. Vi skal bruke mye penger da, da må vi bruke dem på resten. Vi hadde en fantastisk luksussituasjon med veldig kompetente søkere. Det ikke bare noe jeg sier, men det var det virkelig. Det var veldig viktig, mange faglig sterke. Vi fikk den beste av det, og det jeg veldig glad for.